For å tilpasse Multitech 2 forovervent med trepunkt sikkerhetsbelte, bare følg disse trinnene. Sett tilbake støttebenet på baksiden av setet. Flytt svingsokkelen slik at den vendt mot barnesetets bakside. Plasser Multitech 2 på bilsetet. Juster nakkestøtten til riktig høyde, som barnets skulderhøyde. Plasser det diagonale beltet i det røde diagonale beltesporet. Pass på at barnet sitter bak i setet, og at i riktig høyde. Sikre at det diagonale setebeltet i det røde beltesporet, og før setebeltet over kroppen, og feste i setebeltespennen. Pass på at setebeltet ikke vridd, og fjern slakken slik at barnet komfortabelt og trygt.